Det er tidlig til morgenen, og rett bak meg ligger Brant, en nylig liten fjellandsby som ligger ved foten av mektige Mont Ventoux. Og her skal vi møte to meget spesielle damer som lager mat av det de finner i omgivelsene rett bak her. Og Fredrik, du var jo med oss i går på domain Pegot og så på vinen vi fikk der. Og jeg tenkte, siden vi har det her, så kunne du finne vin til det vi skal spise i dag. Ja, det blir spennende. Vi vet jo egentlig ingenting om hva vi får. Om det blir kjøtt eller om det kun blir vegetar. Så vi har med litt forskjellig bil, så vi får se om noe det kan matche. Supert! Vi er inne på kjøkkenet til Jacqueline og Odile, og vi skal ut på en spennende opplevelse i dag, men jeg ikke helt sikker på hva det som skjer. Today you are gonna go around the village and you're gonna pick up some wild plant and also flowers. And then afterwards we're gonna make cooking classes here in the kitchen. Okay. Rosmarin. Oh, wow. Nå skal du lukte TV her, altså, for at dette lukter himmelsk. Og det lukter blomkål. Det smaker jo. God gammel nesla. Brukt i Norge også, det. Med nesla, men ikke så mye nå lenger. Det er ganske deilig å bare kunne gå rundt her på den litt franske landsbyen og samle urter til lunsj. Toksikk. Rett for med mustavineksperten vår her. Giftigt. Car je suis à la traîne, toujours à la recherche de cette instance. Un jour je reviendrai, tu me faisais rêve, sur la main flottait en transparence. Ok. Ok. Da, Erin, for å lage litt mat. Menyen i dag består av blomster av brokkoli og linser. Vi skal bruke den brennende nesla som vi fant, med geitost. Til hovedretten så skal vi lage en terte, og den skal bruke denne planten her. Så når du brekker av her og lukter, så lukter det sardiner. Så det er faktisk sardinpai, rett og slett. Spennende. Når det gjelder vin? Det er veldig mange spennende smaker her. Mange intense smaker. Så det blir spennende å se om vi får til en spennende match. Ja. Vi skal gå ut og hente de vinene vi har med oss. Ja, gjør det du. Så her, det er det altså det utvalget vi har fått med oss. Vi har fått med en hvit Chateau Neuf-du-Pape, en rød Côte Rouen og en østerriksk Grüne Veltliner fra Kremsdal. Og for et privilegium dette har vært. Det har vært en av de beste, og kanskje den aller beste dagen i kulturs historie. Men ikke ta mitt ord for det. Ta og reis ned selv. Vær med og sank deres egen mat. Gå inn og lag det med disse fantastiske menneskene. Og nyt det franske landsbylivet. Skål, folkens. Skål! Skål!